Jeg skal på sykehus i morgen. Jeg skal på høydosekur, cellegift. Så jeg har pakket med meg Xbox, en del klær og... Vi må ha ambulansehelikopter. Vi har en gutt i leukemi. Han tåler ikke. 13 år. Og dere begynner hjertelig med deg? Ja, vi har begynt hjertelig med deg. Kampen for livet på TV 2, onsdag 22.15.